Ja, fikk dere med da hvem som tok leiligheten? Jeg tok han fra den rypen med de deiene. Meldte meg jo inn dagen før budrunden, og så tok jeg pine og rød hele leiligheten på forkjøpsrett. Det lønner seg å være smart, vet du. Forkjøpsrett passer for alle. Også de med kortansiennitet. Bli medlem du også.